amerikanske rytmer I Rødtvet kirke I dag. Bandet øver seg, for I dag det bursdag til Rødtvet kirke. Det første søndag I advent, og det må også øves på å tenne det første lyset I adventstaken. Her Tuva og får de siste instruksjoner av Kåre Glossli. Mens disse jentene opptatt av noe ganske annet. Hva skal dere gjøre? Vi skal skåle! Skåle! Hvorfor det? Fordi han kommet på besøk Fordi han? Han kommet på besøk til meg og frelst meg. Ja, det en del av skuespillet, eller? Ja. Ja, hvilke skuespill da? Sakkeus! Og jeg Sakkeus. Ja. Jeg Jesus. Og jeg Voldemma. Nei. Hun en Har du Sakkeus og noen sjokoladegreier, eller? Nei, ikke sjokolade. Hva for noe? Denarer, altså. Denarer, ja. Det denarer. Og jeg gir bort frelse. Og du har frelse. I en annen ende av kirken finner vi en som pynter på tre til Sakkeus. Jeg skal være en som skal gi penger til Sakkeus. Sakkeus, ja. I sideskipet forberedes servering for mange innbudte gjester og for mange faste I kirken.